Ja, ja. Velkommen tilbake, folkens. I dag er det... I dag er det den 25. desember 2022. Nå skal jeg ned og så sjekke disse ståsnørene våre, som jeg har satt opp. Så får vi da se om det er noen fisk der. Det blir spennende. Litt tidlig om morgenen nå, men da er jeg lystnet da. Så ser jeg bak der her da. Det er fint. Ja. Oi, oi, oi. Ja. Nei, men du, da rusler vi videre, vi. Nå kommer vi bort til den første her. Jeg ser ikke noe særlig... Det ser ikke så urørt ut den der, da. Nei, den er det ikke noe på. Det er det ikke. Skal vi gå bort til den andre da? Den er rett der borte. Se om det er noe på den. Vimperen henger i hvert fall nede da. Vi ser da. Jeg tar den opp, ja. Jeg har lyst til å se assistenten min her. Hun har svær bøtte med seg. Hun er optimistisk. Nei, ja, ja. Jeg har tro av det. Ja, det var det. Det var ikke noe fisk i noen av disse ståsnørene mine, men marken levde fortsatt. Så det er imponerende. Den greier det. Men greit, vi gir oss ikke. Så neste gang så setter jeg det litt dypere. Så får vi se hvordan det er. Dette er passivt fiske da, men allikevel, da ble det ikke noe fiskemiddag i dag. Men da får vi ta noe kjøtt i stedet, da. Jeg foretrekker det, ja, nå. Ok, men du, da sier vi... Se hvor fint det er. Da sier vi tusen takk for i dag. Og så ses vi plutselig igjen. Ha det bra så lenge. Ha det.